Ja, Ylva. Ferdig med en høyintensitetsøkt. Start med litt føring for å varme opp kroppen litt før vi går i 2 mot 2 og kortbane med 4 mot 4. Hvordan var økta her? Nei, jeg synes det var bra intensitet. Vi holdt høyt tempo hele veien. Teknikk i starten, og så tar det ut i spill på slutten. Gikk bra det. Kortbaneøkta der. Du er på lag med gutta. Går an med seieren i siste kamp der. Jevnt og tett, men deilig å få med seg en seier. Ja, alltid gøy å spille med gutta. Får litt ekstra konkurranseinstinkt og ja, gøy å spille med og mot gutta. Det er det. Vi har kommet inn i uke 4 av de 4 ukene i 4-ukers-syklusen her nede nå. Den høyintensitetsuka, som vi kaller det. Hvordan har den startet nå, sånn, unntak at vi hadde fri i går, så har vi hatt et par økter i dag, og kjører vi på videre i morgen og torsdag og fredag før kamp igjen? Nei, god start på uken. Så frem til resten. Jeg tror det blir viktig at vi holder stort fokus på treningene og hvile imellom. Det blir viktig. Gjør alt riktig, både på og utenfor banen, andre ord? Veldig viktig.